Before this video starts, I just want to explain I filmed this video for shits and giggles. Me and my friends will be speaking Norwegian. Don't worry though, it will be subtitles. Also, I would like to apologize for us being all weird. This was filmed at 4 a.m. But it can't be that bad! Oh, trust me, it got very bad. Vet du hva det kjenner? Hva? Å nei, nei, nei. Nei. Rafa, jeg rekorder. Nå la oss bilde, mamma kjemler. Jeg slår på kameraet ditt. Ja, på kamera. Nei, det er slått av. Nei, det er på. Det er på. Han er på kamera, hva er det med deg, altså? Følg på meg. Ja, så faen. Kjeft da! Sukk ikke mye, bror. Hvordan starter? Nei. Hvem er flaggen min? Hvem er flaggen min? Skjønne stjerner og sånt, du. Jeg går blå. Jeg og Albert går blå. Ok, oransje. Du kommer inn. Ok, hvis vi taper, jeg skal prøve å suge meg en kuk. Gå for din fight, jævel! Det funker bra. Noen dytter meg, jo. Det er meg! Fordi jeg forteller deg til Goff. Oh my god. Du er level 100. Ta den. Du er level 100. Rafa, fucking skyt på alle den, da! I midten. Ah ja, forepassning. Yes! Kom i midten. Midten. Skyt i midten, bror. Kom deg bak og redd den ballen, asså. Skjønne er det så grønn. Rafa, du vet hva som skal skje nå. Ok, Rafa, la seg inn mot en etter dette. Nei, fuck you. Bare stå på skuttet opp. Så er det en veldig feil ting. Ha det. Takket være meg, bror. Det er vårt mål. Vårt mål. Kamerusen, kamerusen! Åh, jeg har den. Har du den? Ta den. Ta den, Roger Milla! Jeg ser noen. Takk, Albert. Asse, rødda den. Nei, bror, jeg prøver faktisk på akte. Du prøver ikke. Jeg vet jo selv ikke du er dritt. Jeg knuser deg, bror. Ikke snakke. Jeg bryr meg ikke, det var one v1. Det er level 100 her. Jeg er eneste som spiller her, hva faen? Asså, nei. Det kan ikke være mulig. Jeg vil helst spille med Albert. Hva er det så følsom, bror? Jeg gjør alt, gjør ingenting. Hvorfor? Jeg har gjort mye, bror. Du gjør ingenting. Se, du bomber også nå, gjør du ikke? Sean hadde skårt det. Albert hadde skårt det. Albert, nei, han hadde faktisk ikke. Jeg hadde faktisk ikke. Det er jeg som redde alt. Ser du? Det er ikke at det er sjansen der. Man takker det opp. Hæ? Nei, denne kampen tels ikke, man. Jo, du må suge den igjen kuken nå. Du har den, du har den. Men Sean, my guy og Allah. Jeg er klar nå, bror. Ja. Sånn, bra. Åh, Rafa, din feil vei din gando. Jeg har den. Rafa. Ikke prøv deg, bror. Ikke prøv deg! Når jeg spiller mot deg, du gjør sånn der, ikke sant? Det var akkurat samme ranked når jeg og Assister. Han er så dårlig når vi spiller i ranked. Asså! Du tror han vil vinne. Sean? Hva, Sean, bror du? Hva faen var det der? Å, fint da. Albert, gå for den. Albert, hvor går du, bror? Hvor går du? Du tenkte jeg andre også. Albert, jeg kommer tilbake nå. Ja, det er mål. Faen! Våsen blåst 0-3 og kjeft, bror. Albert, jeg har den. Albert! Ja, du har den ikke, ass. Albert, du er en disgrace til det landet ditt. Du sa jeg har den, jeg har den. Du er en disgrace til landet ditt, bror. Yes, jeg redder den. Albert kommer ut. Albert! Sean, hvorfor gjorde du det? Skulle at Albert skåret?
Abla la bir gol. Asıl yalan sana ne bitiyor? Stop bir bağlı. Ben lucky bari bir. Asıl. Ya be asıl. Asıl yerdi. Ooo asıl asıl hım. Sen nasıl bileceksin filan? Asıl hım. Rafa eğitim kadı. Damn. Evet bu. Skulle på cash på meg, eller hva faen? Se som bilen min er det eneste ting du kan treffe her, bror. Altså, hva gjør du? Jeg redda den! Jeg redda meg og greide å ta den igjen. Hva må du hva faen gjøre? Fucking styr på bålen, og bare fucking små brus og apekatt. I feel my flows and gold on your blood, oh, watch me.